Da vi klare her fra Skien igjen. Nå skal vi få et videoforedrag hvor vi får presentert erfaringer fra programmet Familie for første gang i Norge. Det et hjemmebesøksprogram for førstegangsforeldre med sammensatte utfordringer som for eksempel rusproblemer og traumer. Det nasjonal fagsjef for utprøving av programmet Tine Gammelgård Aasrud og veileder Emma Broberg, begge to ansatt på RBUP, Regionalt senter for barn og unge psykiske helse, som skal presentere det. Tine utdannet jordmor og har mange års erfaring fra arbeid i kommunen med svangerskapsomsorg, hjemmebesøk i barseltid og oppfølging av gravide. Emma Broberg utdannet helsesykepleier og familieterapeut. Hun jobber som teamleder i utprøvingen av programmet Familie for første gang. Husk at dere har mulighet til å stille spørsmål i chatten også til Tine og Emma. De vil være med oss live etterpå. Hei. Tusen takk for invitasjonen til denne flotte konferansen. Vi gleder oss veldig til å kunne dele våre erfaringer med familie for første gang. Jeg heter Tine Aasrud og fagsjef for utprøvingen av familie for første gang. Og jeg heter Emma Broberg og teamleder og veileder i Oslo. Vi har laget en informasjonsfilm som vi bruker til rekruttering av deltakere, som vi har tenkt at førstelinjetjenesten som møter disse eventuelle deltakerne kan vise. Så da har vi lyst til å vise den til dere nå. Familie for første gang et frivillig oppfølgingsprogram for deg som opplever det som ekstra utfordrende å bli forelder. Kanskje har du hatt utfordringer i egen oppvekst, eller du opplever livssituasjonen din akkurat nå som vanskelig. Dere vil få oppfølging av en familiesykepleier som gir råd og veiledning, samt vil være til hjelp og støtte gjennom svangerskapet og frem til barnet blir 2 år. Dette Mona. Hun familiesykepleier. Hennes jobb å veilede og støtte dere i en tid som vil by på mye nytt og spennende, men som også kan oppleves som utfordrende og vanskelig. Du som skal bli mor kan være alene om omsorgen for barnet ditt, eller du kan ha en partner. Fokuset blir uansett å bruke tid på det som du opptatt av, både før barnet kommer og etterpå, slik at dere kan bli trygge på alt som nytt. Det som spesielt for familie for første gang at familiesykepleieren kommer hjem til dere cirka annenhver uke. Familiesykepleieren vil hjelpe og støtte deg slik at du skal få til det du ønsker for dere og barnet. Ofte det ikke så mye som skal til, selv om det akkurat nå kan oppleves litt overveldende. Husk, det du som eksperten på ditt liv. Sammen kan vi finne gode løsninger gjennom å ha fokus på dine sterke sider. Familie for første gang handler om morsrollen, din og barnets helse og utvikling og forholdet til familie og venner. Det kan også handle om samarbeid med helsestasjonen, barnehagen, NAV og kanskje barnevernet, eller annen hjelp dere trenger å oppsøke. Alt dette finner vi ut av sammen. Gjennom programmet vil dere lære mye nytt og gjøre dere mange erfaringer, som dere kan dra nytte av også i fremtiden. Familie for første gang et tilbud som gis i tillegg til de vanlige helsetjenestene. Programmet testet med gode resultater, og vi ønsker at så mange som mulig skal få anledning til å delta. Du interessert i å høre mer om familie for første gang? Ta kontakt for en uforpliktende samtale. Så lige et lille øjeblik, så vi tilbage. Der var vi tilbage. Der var vi tilbage. Så som Jamila sagde, fortalte om, så det et program for familier med sammensatte udfordringer. Og for ligesom at sikre ret rekruttering, så har det vi
før vi startet rekruttering av Nasjonalt utviklingssenter for barn og unge, NUBU, til å utarbeide en rapport i forhold til kriterier for disse familiene. Disse kriteriene er erfaringer med vold og overgrep i hjemmet, utfordrende erfaring fra egen oppvekst, altså omsorgssvikt, med samarbeide med barnevernet i forskjellig grad, lige til sosial støtte og eller alvorlige konflikter mellom de vordende forældre, og psykiske helseproblemer hos vordende forældre, og ikke i arbeid, opplæring eller utdanning, og lavt utdanningsnivå. Så en av disse kriteriene må en familie ha for å bli med i programmet. Og så har vi erfaringer med, som vi kommer litt tilbake til litt senere, at det er ofte flere kriterier hos vores familier. For å kunne finne familiene, så er de fire punktene over til høyre. Disse punktene er der informeret grundigt om med alle relevante tjenester ute i utprøvningsområdet. Og de vet at det er et frivilligt program for førstegangsforældre, og at vi må absolut i gang længe før svangerskabsuke 7-8, egentlig, men senest der, og at de må bo i utprøvningsområdet. Så det er ligesom grundlagene, at tjenesterne kan henvise ind til os, kvinderne kan også selv tage kontakt, og så vil familiesygeplejerne, en af familiesygeplejerne, vil da have udforskningssamtaler med den mulige deltageren i programmet, at familien kan være med i programmet. Og der vil de drøfte lidt om programmet og lidt omkring kvindens udfordringer, og om det passer sammen, før de ligesom afgør, om de skal blive med i programmet. De nederste tre linjerne om vedvarende lav indtægt, vanskelig økonomi, ene forsørger og afhængighed af social stønad og blyg af tobak og rygesmidler, er vigtige punkter, som ikke enkeltvis kan stå for inklusion, men vi ser, at de er vældig, vældig vigtige i rekrutteringsarbejdet. Bare for lige, ja, for at favne programmets mål, så er det jo kort sagt for at forbedre mors og barns helse under svangerskabet, og fremme barns helse og udvikling, og selvfølgelig bidrage til at forbedre forældrenes helse og livssituation, for det er jo igennem dem, barnets forhold bliver udviklet. En lidt tung slide, som bare rask skal tage jer igennem, sådan at I lige har det her historiske linjer. Programmet, som oprindeligt hedder Nurse Family Partnership, det kommer fra USA og er udviklet igennem de sidste 40 årene og udvikles fremdeles. BUFDIR, altså Barne, Ungdom og Familiedirektoratet, er de norske licensejere, og RBYP, her hvor vi er ansat, har implementeringsansvaret. Og i 2016 så oprettede vi to team, som vi kalder dem, familie for første gang, eller NFP, som er forkortelse. Et i to bydele i Oslo, og et i tre kommuner i Rogaland, som hver et udprøvningsområde. For det er jo ikke rigtig mange deltagere i programmet. Oplæringen i programmet er omfattende. Man har en uge per fase, siger vi, altså graviditetsfase, spædbarn og småbarnsfase, for programmet varer jo til barnet bliver 2 år. Og så har man i tillæg en del andre omfattende oplæringer, alt efter hvad man kommer ind i programmet med. Og så startede vi rekruttering af deltagere 1. august 2016. Mm-hmm. Så jeg glemte at skrive det på. Og det handlede om at teste ud så tæt på det originale programmet som muligt, men også tilpasse de norske forhold. Så har vi været så heldige, at der skulle følge evalueres, så fra 2016 til 2019, så har Arbejdsforskningsinstituttet følge evalueret os, sådan kan man sige det. I tillæg er der skrevet rapporter, der er lavet masteropgaver og hovedopgaver om programmet, der er lagt film, som der så selv, men faktisk så har også vikaren for familie og barne- og familieministeren, Ida Røse, hun har lagt en film om programmet.
hvor hun har vært på hjemmebesøk ved en av våre deltakere, og det kan dere se på Barne- og familiedepartementets hjemmesider, hvis I vil. Vores deltakere har også latt seg intervjue og selv lagt ting ut på medier, sosiale medier. Pilotprøvingen og følgeevalueringen omfatter 150 deltakere, som er inkludert i programmet. Vi fortsetter utover det nå i påvente af afklaring om videreføring og udvidelse af programmet. Jeg vil bare nævne kort, fordi vi siger, at det er et licensbaseret program, og det har nogle kerneelementer, altså måden man overholder indholdet i programmet for at sikre kvalitet og effekt. Der har man defineret 14 kerneelementer, som hjælper os til at holde os inden for de rammer, vi er ment at holde os inden for. Og det omfatter de fire punkterne, som står her. Jeg vil ikke gå nærmere ind på det, men det siger meget om, hvem vi skal jobbe med, hvordan vi skal jobbe med dem, hvem som skal ansættes, hvordan man skal læres op og udføre det, også hvordan man skal organisere det lokalt i kommunerne, og så forpligter man også til at samle data ind for at sikre overensstemmelse med det kundskabsbaserede programmet, og vi kan se på både kvalitet og muligheder til forbedringer. Grundlaget i programmet handler om til grund for alt, hvad vi driver med, så ligger de tre teorigrundlag til grund. Bronfenbrenners økologiske teori, Bowlbys tilknytningsteori og Banduras mestringsteori. Og jeg tillader mig at antage, at de allerfleste her ved noget om det. Og hvis vi ser til venstre med deltakercentrerede principperne, så er det bare det, jeg vil fremhæve her, fordi vi har udgangspunkt i, at kvinden er med sin familie er ekspert på sit eget liv, og det at starte der, hvor kvinden ønsker at starte, der hvor hun har sin største motivation, har vi erfaret det svært lurt, og at bare en liten ændring er nødvendig for at få tingene til at rulle i god fokus. Og vi har fokus på styrker og løsninger. Programområderne til højre har Jamila allerede snakket om, så det er med, når der får præsentationen senere. Skal jeg liksom si litt mer om det praktiske arbeidet? Det er jo sånn at, som Tine sier, så har vi disse kjerneelementene som vi jobber utifra. Når vi har inkludert en ny deltaker, så er utgangspunktet at hun skal følges av en og samme familiesykepleier. I dette programmet kallet familiesykepleier, men det er jo da enten en jordmor eller en helsesykepleier. Og at det er hun som skal følge henne helt til barnet fyller 2 år. Og dette gjøres gjennom hjemmebesøk hjemme hos familien hver og hver annen uke, da, opp til 65 hjemmebesøk gjennom hele oppfølgingsperioden. Vi har en grunnholdning i at dette er et styrkebasert og endringsfokusert program, og det er også den tilnærmingen vi har. Vi bruker data ved hvert eneste besøk. Det er også derfor det er veldig spennende nå, når vi har holdt på såpass lenge, at vi kan hente ut veldig mye data knyttet til både hvordan vi jobber, men også hvordan den enkelte deltakerens situasjon ser ut. Og så er vi, som også Jamila nevnte i filmen, vi er et tilbud i tillegg til de øvrige tjenestene. Hver familiesykepleier får ukentlig veiledning da, av teamleder og veileder. I Oslo så er det meg. Jeg har også ansvar for å ha ukentlige teammøter hvor vi tar opp aktuelle situasjoner knyttet til rekruttering, informasjonsarbeid, føringer fra nasjonalt kontor. Og vi drøfter også sakene vi jobber med i teambasis. I tillegg til det så har vi månedlige samarbeidsmøter og veiledning med både psykolog og barnevernskonsulent for å hjelpe oss i de sakene vi står i. Jeg er også med familiesykepleierne på felles hjemmebesøk cirka et par ganger i semesteret.
Og så får alle familiesykepleierne og også jeg, vi får samspillsveiledning fra nasjonalt kontor. Ja, og det er jo virkelig, som jeg sa før, det er et privilegie å skal bli følgeevaluert. Og jeg må si, jeg anbefaler deg virkelig å gå inn og søke denne rapporten opp der for bildet av den. Og se litt nærmere på den. Det er veldig morsomt, selvfølgelig også fordi at vi har veldig spennende resultater, og den konkluderer altså med, at det er et godt implementeret program av høy kvalitet. Det tror jeg, det fornemmer man også, når du snakker, Emma. Og at vi treffer en sårbar målgruppe, som man faktisk ellers sliter med å hjelpe. I vet godt, de familier, som faller litt imellom stolene. Og at det forbedrer familienes psykiske helseforutsetninger, bomiljø og forældrefærdigheder. At det passer inn i norsk kontekst og eksisterende velferdstilbud. Altså, det er både behov og høy aksept for et høyintensivprogram som NFB i Norge. Og det er klart at der også er visse begrensninger. Vi har lært super meget, fordi vi jo er et land som også har mange gode tilbud, og vi har blant annet så har vi jo barnefar involvert meget mere, og der ser vi, at vi har noget, vi skal udvikle ligesådan med flergangsfødende, og det er noget, der jobbes med, kan man sige, fremover. Mm. Og bare sådan kort, så kan I lige se en slide, den ser kanskje lidt forvirrende ud, men lige kan vælge nogle af de data, som Emma sagde, som vi er så heldige og kan dra ud af alle de data, der samles ind. Og vi ser her procentandele i forhold til inklusionskriterier, både forskellen mellem Oslo, og så kalder vi det Sør-Vest, det er teamet i Rogaland, som vi kalder Sør-Vest, fordi det dækker tre kommuner på, i Rogaland, Stavanger, Sandnes og Time. Så fik vi lige det lagt ind. Men det der ser, så er der en lille smule forskel fra Oslo og så til Rogaland, og blandt specielt den, der hedder bolk nummer 3, lige til social støtte og eller alvorlige konflikter mellem vordende forældre, der ser man, at det ligger meget højere i Oslo end i Rogaland, at der er flere, der er ensomme i Oslo. Ellers ligger det relativt ligt. Det, som også er, er, at de allerfleste af vores deltagere, som vi oplever er rigtige, altså som virkelig drar nytte af programmet, de har mere end et af disse kriterier, gerne to og flere. Så har vi også nogle tal, der viser gennemsnitsalder på de indmeldte deltagere, og det er lidt spændende i forhold til, hvordan vi udarbejdede inklusionskriterierne, fordi det originalt, programmet originalt er mest udarbejdet til de unge gravide, men i vores land, hvor vi har flot ungdomshelsetjeneste og forebygger ungdomsgraviditeter, så har vi valgt at ikke have nogen aldersgrænse. Og her ser der også forskellen, at de er lidt ældre i Oslo end i Rogaland, og så 2019 er det faktisk helt ligt. Så det er jo vældig interessant at se de ting, vi gør. Og etniciteten hos de indmeldte deltagere, den liker altså veldig godt, fordi at der var jo en hensigt med at prøve ud, både i Oslo og så ude i distriktet. Og her ser vi jo, at i Oslo er der langt større del af ikke-skandinaviske deltagere. Jeg tænkte jo, at da er det jo også aktuelt, eller vigtigt at tilføje, at hvis jeg har forstått det rigtigt, så er jo vi det eneste og første programmet, som bliver testet ud i Norge, som ikke sætter et kriterium om, at man skal kunne snakke norsk. Fordi vi tilbyr da også tolk, der hvor ikke deltageren snakker norsk eller engelsk. Og vi bruker en del tolk. Det kunne vi jo ha vist slides på, men nå valgte vi ut noen andre. Men jeg hadde lyst til å si det, og det som også er veldig spennende med å bruke tolk, er at da har vi et samarbeid med tolkesentralen her i Oslo, for å kunne tilby en og samme tolk til samme familie. Fordi det er jo klart at også tolken utvikler jo denne ganske nære relasjonen med den enkelte deltaker etter hvert. Og det har vi også veldig positive erfaringer med. Ja, veldig bra du fikk det med. Så er det litt
kanskje ganske naturlig å vise denne hvem er det som henviser til familie for første gang, for vi er jo helt avhengig av dem der ute som møter de gravide. Og egentlig så kan alle de henvise. Alle de som måtte møte en som er gravid, hvor man tenker at dette kunne være noe som kunne passe for den familien. Men det er naturlig nok jordmor som henviser flest. Vi har drevet til ganske omfattende informasjonsarbeid, primært i oppstarten, men også hele tiden fortløpende, for å holde tjenestene der ute oppdatert på at vi er her, og at det bare er å fortsette å henvise. I dette arbeidet, i denne sliden dere så i stad, som alle disse instansene, det fordrer jo også da et samarbeid. Og vi har et ganske utbredt samarbeid med alle aktuelle deltakere knyttet til hver enkel deltaker. Og som dere ser her, så har jo da, er det, som jo også inklusjonskriteriene viser til, så er det veldig en stor andel som har hjelp fra NAV. Og da har vi også noen tall. 123 stykker er det som mottar økonomisk hjelp fra NAV, og det, da er da ikke hverken foreldrepenger eller barnetrygd inkludert. Vi har 22% av deltakerne som mottar ulike tjenester fra barnevernet. 51 i tallet, og av de som da er aktive deltakere i programmet akkurat nå, så er det 16 som også mottar hjelp fra barnevernet. En stor andel av våre deltakere har også behov for hjelp innen psykisk helse. Og der er det 23 som får behandling på distriktspsykiatrisk senter, DPS. Og i tallet så er det da 53. Hvert team, da henholdsvis Oslo og Sør-Vest, har da i snitt 1000-1100 fullførte hjembesøk i året. Og hver familiesykepleier har 200-300 besøk i året. Så det er ganske massivt, som dere skjønner. Så har vi litt sånn avslutningsvis, eller vi nærmer oss jo avslutning, vi har sikkert brukt opp tida vår, så hadde vi bare lyst til å si noe om hvordan vi jobbet i løpet av lockdownen og covid-19. Fordi som dere gjør, og vi gjør, jobber vi jo da med familier med sammensatte utfordringer. Og vi hadde da veldig lite eller ikke fokus på at vi måtte lukke ned når denne lockdownen kom i mars, men heller prøve å se på løsningsmuligheter. Fordi utfordringene i disse familiene tar jo ikke pause selv om koronaen kommer og tar oss. Så vi har jobbet oss frem til ulike alternative og ganske kreative måter å jobbe på, og vi har brukt en del internasjonale materialer hvor vi jo har fått hjelp fra de andre landene som også har familie for første gang, og jobbet en del via video og telefon. Og i tillegg så har vi også gått en del tur, møtte familiene ute. Vi har etter hvert sett at vi har klart å følge program, vi har klart å ta videoopptak og samspillsvurderinger, også møtt familiene ute. Vi har også i noen grad gjennomført hjembesøk med ganske strenge retningslinjer. Og noen møter har vi da hatt på våre kontorer også, hvor vi har kunnet sitte mer spredt da. Og så har vi også fortsatt å ha en del møter sammen med andre tjenester, fordi vi har jo på en måte hatt behov for å samarbeide med andre, ikke minst for å avklare roller i løpet av koronaperioden. Og vi har også opplevd at disse tjenestene har vært ganske mye mer tilgjengelige på telefon. Og så har vi har jo jobbet en del hjemmefra, sånn som veldig mange andre, og det har vært fullt mulig å følge opp. Men nå er vi jo ved å være tilbake. Vi jobber tilnærmet vanlig, men kan lynrask, vi har jo stramme retningslinjer, og kan lynrask, ja, det kommer jo i neste slide,
at det der med den fleksibilitet, si litt om det. Ja, jeg tenker jo at for det første så jeg har jo sykepleierne utviklet en enorm høy relasjonskompetanse, og ikke minst så får man jo en veldig tett og nær relasjon med den enkelte deltakeren. Så det har, de er vant til å jobbe fleksibelt, så det var veldig lett å tilegne seg nye måter å jobbe på. Så vi opplever liksom ikke at det har vært så vanskelig som man kanskje kunne ha trodd da. Med et hjemmebesøksprogram, når alle skal være hjemme på en måte, men det har vært utrolig interessant å lære. Men jeg synes jo også det er viktig å si at vi har faktisk også klart, altså henvisningene har jo fortsatt å komme. Det har de. Og vi har også inkludert nye deltakere, på tross av at de første møtene vi har hatt med dem har vært på skjerm og på telefon. Så vi får det til. Det er spennende, ja. Veldig spennende. Ja. Og det kunne være spennende å høre hva det andre har erfart. Ja. Det var nå vår lille korte presentasjon, som vi håper har fått noe godt ut av. Og vi vil være tilgjengelige for spørsmål noen minutter herefter. Mm. Men tusen takk for oss. Dere vil få presentasjonen tilsendt, og det er bare å ta kontakt hvis det er noe jeg lurer på. Ja, absolutt. Herlig. Tusen takk. Takk for oss. Ha det. Ha det. Ja, da skal vi ha med oss Tine og Emma på fra Oslo. Skal vi se. Er dere med oss? Ja, det er vi. Ja, det er vi. Ja, jeg er med, men jeg får ikke starta videoen min, fordi det står at hosten har stoppa den. Oi, ja, det må Anne-Katrine gjøre. Da skal vi prate hosten at hun må gjøre noe med det. Ja, her er vi. Tine. Hei. Jeg vet ikke, ser du også spørsmålet? Vil du styre det selv? Ja, det gør jeg. Ja, ja, takk. Jeg har sett dem og forsøkt å sortere litt, for vi får svar på mest mulig. Ja. Først så tusen takk. Jeg synes jammen er dyktige til å klare dette her digitalt. Så takk for muligheten. Det har vært utrolig spennende år, og vi har lært utrolig mye. Og jeg blir så utrolig glad for disse spørsmålene som kommer opp. Så for å starte med det første, det der med hvordan kan kommuner komme med i dette, så kan man si at vi akkurat nå håper for skikkelig mye på årets statsbudsjett vil vise oss veien videre. Og der skal vi gå over i det som heter fase 3. Så gitt det blir vedtatt nå 7. oktober, så vil det innebære at vi skal utvide programmet til flere programområder, som vi kaller det, altså flere områder i landet. Og der vil bli forskning, effektforskning på det. Og det som det vil kreve, det er faktisk samarbeide mellom flere kommuner, fordi det er et tiltag for familier med sammensatte problemer, så man trenger på en måte et skikkelig grunnlag av deltakere. Så derfor samarbeide mellom kommuner, og det har vi jo erfaring med. Hvis det blir vedtatt, så vil der bli sendt ut invitasjoner til kommunene, sådan at kommuner kan melde sin interesse. Og man kan også kontakte mig eller Emma, som I ser på den sidste slide, hvis I har flere spørgsmål om det. Og så var der nemlig et spørgsmål omkring det med, hvor familiesykeplejerne er organiseret. Og det er et veldig godt spørgsmål, for man jobber sammen i team, og frem til nå har teamene været ansat på RBYP, fordi det er krævende å ha flere kommuner sammen om en ansettelse, kan man si. Men hensikten eller planen er at de skal bli ansatt lokalt, enten under familie- og barnevern eller under helsetjenester. Og vi tror at vi vil få forskjellige muligheter til det. Jeg ser fordele og ulemper ved begge dele. Så det det er spennende, og det er dejligt at få de spørgsmål, som vi også går og tænker på. Så lige lidt omkring det her i forhold til lys- og inklusionskriterier.
For vi har jo nå jobbet med dette i 4 år, og våre kriterier er utarbeidet på bakgrunn av en rapport fra Atferdssenteret. Og det som vi tenkte den gang var at det ikke kunne stå alene, pluss at det er jo veldig strenge kriterier hvis det er aktiv rus hos en gravid kvinne. Der kan vi jo kobles opp mot alle instanser for å samarbeide med disse kvinnerne det kan gjelde. Og der vil jeg si vi har en vei å gå til å øke samarbeidet der. Jeg tror, som jeg sa, jeg kunne snakke en halv time akkurat om det, fordi vi prøver på å utvikle det, og takk for spørsmålet på en måte. Og så kan du eventuelt, hvis du har noe mer til for Emma, så kan du kanskje si noe om det. For jeg har lyst til å gi deg ordet når det gjelder det her med pappaperspektivet, og det med taushetsplikten og samarbeidet med andre tjenester, og det med hvor mange som slutter i programmet. Bare å tilføye rundt det med rusperspektivet, så er jo en veldig, veldig stor andel av våre deltakere har jo en rushistorie. Så vi jobber jo på den måten ganske aktivt med rusperspektivet allikevel, men det er som Tine sa at, at den aktive rusen ikke kan stå som alene da. Men vi jobber med saken. Når det gjelder dette spørsmålet rundt pappaperspektivet, så er jo det kjempeviktig. Og som Tine sa i presentasjonen, så er det også noe vi er nødt til å utvikle videre, fordi programmet originalt er jo primært rettet da mot mor. Så det er mor som har vært deltaker i programmet slik det har sett ut nå, men far er jo i høyeste grad inkludert der hvor han ønsker det, og mor ønsker det. Så vi jobber veldig, veldig mye med begge foreldre parallelt, og noen ganger møter vi også mor alene, spesielt, og vi setter vel også noen samtaler hvor vi ønsker å møte mor alene, og da handler det om at vi snakker, vi har jo en veldig stor voldspakke som inn i programmet også, som vi snakker om og utreder. Så da pleier vi å møte mor alene. Men ellers så jobber, jeg har jobbet i familier hvor jeg jobber både med mor og far nesten hele tiden. Så var det et spørsmål om de som slutter, og det opplever vi jo dessverre alltid når man tester ut sånne ting. Men det vi ser er at de tallene vi da også har på det, er at de som avslutter programmet har vært primært i sammenheng med at det har måttet være utskiftning av sykepleieren, eller familiesykepleieren som vi da kaller det her. Det er den største tallet, eller hva det heter. Og så er det et tall knyttet til det, de som flytter ut av våre utprøvingsområder, som jo egentlig tilsier at vi ikke skal kunne fortsette å følge dem opp, men i hvert fall i Oslo så har vi valgt å fortsette å følge opp så lenge de bor innenfor en avstand som gjør det mulig å få til rent logistikken rundt alle disse hjembesøkene. Og så er det jo da noen få som har valgt å avslutte fordi vi har måttet melde det til barnevernet. Men det er ikke mange, fordi veldig i den største graden, eller i de aller fleste tilfellene, så får vi til et samarbeid med barnevernet, fordi vi jobber så aktivt med dem før vi kommer så langt, at da henviser vi jo alltid til barnevernet i samarbeid med deltakeren. Jeg liker å si henvise i stedet for å melde. Men, og det jeg har lyst til å bare si noe om et eksempel fra Stavanger. Ja, jeg må bare si, vi har bare 1 minutt igjen. Å ja, gud, meg. Ja, det er kjempeinteressant. Ja, ok. Men da vet jeg ikke om vi skal si så mye mer om de andre spørsmålene, men dere har sikkert skjønt at det er bare å trykke på en knapp hos både Tine og meg, så er vi i gang. Men ja, vil du si noe avslutningsvis, Tine? Jeg vil si at akkurat som du sier, det er som trykk på en knapp, vi har meget, vi gerne vil dele, så vær snill og ta kontakt, for vi har mange erfaringer, vi gerne vil dele. Og ellers så tror jeg bare, vi skal si tusen takk for oss, og takk for interessen.
og tusen takk for de viktige og spennende erfaringene dere har delt med oss her i dag. Da. Det blir veldig spennende for oss å se hvordan dette utvikler seg og følge det videre. Så da takker jeg for oppmerksomheten fra dere. Og så er det sånn at vi er sånn i folkehelseperspektivet her, så passer vi på at folk får lese litt på seg, så da er det en pause igjen. Så nå har vi pause til, skal vi se, nå er det pause til 11.25, er det det? Jeg ser på, ja, 11.25, sier mine gode hjelpere her. Fint.